Yes. Da er vi på lufta i det. Det kom litt brått på. Det her. Jeg trodde det skulle komme en sang til, men det skal gå bra. Ja. Da har jeg tida til å preke. Jeg har gledet meg til å preke i dag, gutte. Det gjør jeg jo stort sett, men jeg har flere årsaker. Dere er jo selvfølgelig privilegiert at dere får høre det her. Men jeg er enda mer privilegiert. Det å få stå her, og folk gidder å møte opp søndag etter søndag, det synes jeg er stort, altså. Det er herlig. Tusen takk for det. Og så den andre grunnen til at jeg synes det her er artig, det er at jeg har noe å si i dag. Så gikk jeg jo litt høyt ut for noen uker siden. Jeg sa at vi skal dele en bibeltekst, som jeg mener at de fleste har misforstått. Og jeg har fått en del tekstmeldinger siste uka, med forslag. Og det er ingen som har truffet jeg blinker nå. Vi får prøve. Jo mer jeg har blitt kjent med Jesus, så har jeg forstått at for å bli enda bedre kjent med henne, så må jeg kjenne Faderen, som det står om i Bibelen. Gjennom hele sin tjeneste her på jorda, så levde Jesus sitt liv orientert mot Faderen, og han har en del uttalelser som bekrefter det. Han sier blant annet, min mat, det er å gjøre hans vilje som har sendt meg. Så det var det han var opptatt av. Jeg skal gjøre Faderens vilje. Jeg gjør bare det jeg ser Faderen gjør. Jeg sier bare det jeg hører Faderen si. Så Jesus, som sønn av Faderen, så var hans største lidenskap, det var å åpenbare hvem Faderen var. Sånn at jeg og du kan få lov til å kjenne han. Og i dagens tekst så forteller Jesus oss en lignelse, hvor han åpner opp noe av det mest fundamentale med Gud Fader. Og teksten er fra Lukas 11, vers 5 til vers 8. Men for at vi skal liksom få med oss sammenhengen, så må vi lese fra vers 1. Så da leser vi. Mens Jesus var på et sted og ba, sa en av disiplene hans til ham, da han var ferdig. Herre, lær oss å be, slik som Johannes lærte disiplene sine. Da sa han til dem, når dere ber, skal dere si, vår far, du som er i himmelen, la ditt navn være hellig. Kom med ditt rike, skje din vilje, som i himmelen, så på jorda. Gi oss i dag vårt daglige brød, tilgi oss våre synder, for også vi tilgir hver den som står i skyld til oss, og led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det vonde. Og så kommer liksom teksten vi skal se litt på. Følg godt med. Han sa til dem, tenk dere at en av dere har en venn, som går til en ved midnatt og ber en venn, lån meg tre brød. For en venn av meg er kommet til meg på reisa, og jeg har ingenting å sette fram for han. Skulle han da svare der innefra og si, ikke plage meg. Døra er stengt. Mine barn er gått til ro med meg. Jeg kan ikke stå opp og gi deg noe. Jeg sier dere, selv om han ikke vil stå opp og gi noe fordi han er hans venn, vil han likevel stå opp på grunn av hans pågåenhet, står det i min Bibel, og gi inn det en trenger. Derfor sier jeg dere, be og det skal bli gitt dere, let og dere skal finne, bank på og det skal bli åpnet opp for dere. For hver den som ber han for, den som leter han finner, og den som banker på, skal det bli åpnet opp for. Hvem av dere som er far og som har en sønn som ber om brød, vil gi han en stein? Eller om han ber om en fisk, vil gi han en slange i stedet for fisken? Eller om han ber om et egg, så vil den byen en skorpion. Hvis da dere som er vond, vet hvordan dere skal gi gode gaver til barna deres, hvor mye mer skal da deres himmelske far gi den hellige ånd til dem som ber ham, slik lyder Herrens ord. Vi takker deg for ditt ord, Herre. Takk for at Lukas, han skrev det her, akkurat sånn.
Og så ber vi om at du på nytt ved den hellige ånd puster liv i disse ordene, sånn at det kan bli til mat og til kraft og til styrke for oss her og nå. Det ber jeg deg om i Jesu navn. Amen. Jeg tror at disiplene de så at Jesus hadde et forhold til Faderen som gikk over og forbi det de var vant med. Og jeg tror at de forsto at bønn var en nøkkel i dette forholdet. De hadde nemlig observert Jesus over lang, lang tid, at han ofte dro seg unna. Sent og tidlig dro han seg unna, nettopp for å være alene med Gud. Og det der fascinerte disiplene på en sånn måte at de da ber Jesus her om, du, lær oss å be. Og det her er det eneste disiplene ber Jesus om å lære dem. Du finner aldri at de ber, lære oss å preke. Eller lære oss å drive ut demoner, lære oss å helbrede syke. Nei, de spør, lære oss å be. Så implikasjonen er på en måte, Jesus, lær oss det du vet om Faderen. Hva er det du vet om han som gjør at du ofte trekker deg unna for å be? Og da gir Jesus dem en kort versjon av Fader vår, Herrens bønn, og deretter så gir han dem en lignelse, som vi leste her nå da fra vers 5, 6, 7 og 8. Og denne lignelsen den har blitt gitt oss for å nettopp oppmuntre oss til å be. Lignelsen er der for at jeg og du skal ønske å be. Og den tradisjonelle vestlige måten å tolke denne lignelsen på da, har etter min mening gjort det motsatte, gjort bønn til noe veldig slitsomt. Hvor du nærmest må slå deg gjennom døra. Og det harder og det slenger du slår. Kanskje får du noe. Man har med andre ord tolka det her som om at det her handler om utholdenhet, pågåenhet og frimodighet. Og at man må fortsette å be. Fortsette å leite. Fortsette å banke på. Kanskje, dersom man banker hardt nok og lenge nok, kanskje får man noe av det man ber om. Det lugger for meg å lese det på den måten her. En annen ting som den tradisjonelle tolkningen ofte sier, det er at Gud er ikke slik mannen på innsiden av huset. Men dersom det her er en lignelse, så er det lite sannsynlig. For en lignelse, per definisjon, det er noe du legger ved siden av noe. Altså det er noe som er parallelt, der X er lik Y. Da blir det merkelig at i denne lignelsen så skal X være det motsatte av Y. Ok? Lignelsen blir da at Gud ikke er lik mannen inne i huset. Og jeg har hørt mange prekener som sier at Gud er ikke lik mannen inne i huset. Jeg tror at våre vestlige øyne gjør oss litt blind for hva denne lignelsen forteller oss. Så i dag så skal vi ta på oss midtøstlige briller. Skal vi prøve det? Tenk Libanon, Syria, Irak, Israel. Resultatet, tror jeg, er at vi vil finne en enorm oppmuntring i å be. Da, det var liksom teaseren, jeg håper at jeg har lagt ut litt agn nå, så at du biter på kroken. Så skal jeg bruke resten av prekena til å dra inn storkveta. Ikke sant? Det blir oppgaven min da, ok. Jeg skal gi deg fem observasjoner fra teksten. Fem observasjoner som vil hjelpe oss til å forstå hva Jesus prøver å formidle. Under observasjon nummer tre, så har jeg fem underpunkter. Så der under nummer tre blir det, men det her skal gå fort. Bare slapp av. Er du klar? Ok, observasjon nummer en. Vers 5-8 danner et langt spørsmål.
Og veldig få oversettelser får det her tydelig fram, men på gresk så er det tydelig at vers 5-8 er et langt spørsmål, hvor Jesus begynner med «Hvem av dere går til en venn?» bla bla bla, og så videre. Det han sier på et mer moderne språk, det er «Kan dere forestille dere det følgende?» La oss ta det over i dagens kontekst. «Kan dere forestille dere pastor Erlend, som kommer til meg, Kristian, sent på natta, fra en lang reise. Kan dere forestille dere at jeg kjenner da et behov, ja, mer enn et behov, en slags forpliktelse for å sette fram mat til Erlend? Men så finner jeg ut, kona er bort. Jeg har ingenting i matboden. Kan dere forestille dere at jeg går over gårdsplassen, det her er midt på natta, til svigerfar Ivar, svigermor Magnhild, vekker Ivar midt på natta og sier, Ivar, pastor Erlend har kommet på søk. Etter en lang reise. Jeg har ikke noe brød å sette fram for han. Kan du låne meg tre brød? Kan dere forestille dere? Svigerfar sier, hallo, nei! Jeg og Magnhild, vi har lagt oss. Aldri i verden har jeg tenkt å stå opp. Og hente jeg brødene bak dem selv, gutt. Bak dem selv. Kan dere forestille dere det? Hele de greiene der er et spørsmål. Ok, observasjon nummer to. I en Midtøsten-kontekst, så er det forventet kulturelle svaret nei. Det er umulig å forestille seg det. Ok? Det er ikke umulig å forestille seg i en vestlig kontekst og i en stor by som Trondheim. Der kan du forestille deg at svaret ville ha vært glemme. Dra på 7-11. Det er åpent 24-7. De har åpnet døgnet rundt. Du vekket meg midt på natta for å spørre om tre brød. Men ikke i en midtøstlig kontekst. Ingen ville forestille seg at dette kunne skje. Og grunnen til det er observasjon nummer tre. Så her går fort fram. Men nå kjenner jeg 500 punkt. Det ligger en veldig sånn sterk kulturell og dynamikk i denne lignelsen. I Midtøsten så finnes to sterke kulturelle mekanismer, faktorer, som påvirker og styrer delvis samfunnet. Det ene er gjestfrihet, og det andre er skam. Og det å unngå behovet for å unngå skam. 500 punkter. Verden, altså meg da, i våres lille sånn skuespiller nå. Jeg må sette fram for Erlend mer enn han kan spise. Jeg må det, i denne kulturen. Jeg var sammen med pastor Frank, som dere kjenner, på Vestbygd. Han sitter og hører på direkten, sa han til meg. Jeg var sammen med pastor Frank, så jeg må snakke sant her nå. Vi var på Vestbredden, sammen med en arabisk venn. På en restaurant utenfor Betlehem, hvor araberen skulle lage mat oss, han spanderte mat oss på den restauranten. Vi var tre stykker! Men maten som kom, det var jo nok for 10 mann! Det var så mye mat! Og det er kulturelt. Du må på en måte sette fram mer enn man kan spise. Underpunkt nummer to. Gjesten er hele landsbyens gjest i denne kulturen. Pass ikke i Trondheim, men på en gård der jeg bor da. Erlend kom til mitt hus. Men da er han på en måte samtidig også Ivar og Magnhilds gjest. Henger du med på den? Og hadde landsbyen på gården vår vært større, så hadde han vært hele landsbyens gjest. Så gjestfrihet i denne kulturen strekker seg ut og forplikter det hele landsbyen.
Nummer tre, brødet som jeg spør Ivar om, er egentlig bare bestikket til måltid. Han hadde kniv og gaffel på en tida. Du vet, jeg har ikke tenkt å gi en Erlend tre brødskiver med nougat i. Heidi skjønner at, jo, det hadde du tenkt, ja. Men kan du forestille deg, ikke sant? Ok, poenget er... Poenget er at poenget er et større måltid. Hvor du da dypper brødet ned i en slags stuing eller suppe, og så putter du alt i munnen. Brødet er bestikket. Det var underpunkt 3. Nummer 4. Man trenger mest sannsynlig å skaffe alle de andre ingrediensene til dette måltidet. Og det er nok grunnen til at Jesus sier i vers 8, han vil gi ham alt han trenger. Man inne i huset vet at man som spør, altså Ivar vet at jeg, trenger mye mer enn bare brød. Ok? Under punkt nummer 5, den er ganske enkel. Man inne i huset vet alt det jeg nettopp har fortalt dere. For sånn var kulturen. Ok. Mannen inne i huset, han Ivar da. Han vet at jeg må sette fram for Erlend mer enn han kan spise. Og Ivar vet at Erlend også er hans gjest. Og hele gårdens gjest. Han vet alt det der. Fordi det er en del av kulturen. Og det leder oss da til den fjerde observasjonen. Nøkkelordet. Det her må du jo, hvis du ikke tror meg når det jeg skal si nå, det er jo greit. Da får du jo sjekke det opp. Ikke hvis du kranger meg, du må bare sjekke det opp. Nøkkelordet finner vi i vers 8, som er oversatt med pågåenhet, frimodighet, eller utholdenhet i våre bibler. Det kommer av det greske ordet anaidion, eller anadeia. Problemet med den oversettelsen, det er at dette ordet ikke hadde den betydningen før i det tredje århundret etter Kristus. Henger du med? Anaidion hadde ikke den betydningen utholdenhet, pågåenhet, før etter det tredje århundret etter Kristus. Hvis vi hadde fått tak i en ordbok fra det første århundret, nå fantes det sikkert ikke det, slått opp på ordet anaidion, så hadde det ikke stått pågåenhet, utholdenhet eller frimodighet. Ikke før etter det tredje århundret. Før det tredje århundret, så hadde dette ordet betydninga skamløshet. I masse studiebibler så står det her i betydningen å unngå skam. Å unngå skam, altså avoidance of shame, som de sier på engelsk. I Midtøsten, altså i den kulturen hvor, den kulturelle rammen som Jesus underviste, så var ære og skam, det var sentrale sosiale verdier. Å unngå skam, og det å opprettholde sitt gode navn og rykte, det var avgjørende for både enkeltpersoner og for hele samfunnet. Ja, det fantes regler, og det fantes forskrifter, og forholde seg til, men grunnleggende så er mange ting styrt av skam og behovet for å unngå skam. Og da ikke skam med en sånn psykologisk betydning som vi bruker det i dag, en slags sånn dyp følelse hvor du føler deg rotten på innsida. Det handler ikke om det. Skam i betydning av å miste ansikt. Et behov for å bevare sitt gode navn og rykte. Det er en kjerneverdi i denne kulturen. Du gjør alt for å unngå skam. Så i denne lignelsen så dealer Jesus med denne kjerneverdien. Anaidion betyr å unngå skam. Hvorfor har vi da i den vestlige verden oversatt ordet med pågåenhet og utholdenhet og frimodighet? Hovedsakelig er det to årsaker til det. Den første årsaken det er at vi i Vesten
Altså den romerske og greske tankesettet, der har ikke vi klart å gripe det her konseptet om skam og det å unngå skam på samme måte som i Midtøsten. Og det er stort sett mennesker med en romersk og gresk tankesett som har oversatt våre bibler. Den andre grunnen er at oversettelsen ikke har forstått hvordan det å unngå skam skal tilegnes på denne mannen som spør fra utsiden av huset. Altså meg. Hvordan kan det her med skam tilegnes på en som føler et behov for å be om hjelp? Og det leder oss til den femte observasjonen. Hør her nå. Aneidion. Det å unngå skam er ikke koblet til han som spør om hjelp. Men til han som blir spurt om hjelp. Den Ivar. Det er Gud. Må ta av henne, Ivar. Mannen på innsida av huset. Han som ble vekket opp midt på natta, han Ivar. Den kvaliteten som vi kan kalle å unngå skam, refererer til mannen inni huset og hans nødvendighet for å unngå skam. Og ikke frimodigheten til den personen som banker på døra. Selv om en Ivar ikke liker meg, men det gjør noe, men tenk det nå. Så vil han likevel stå opp midt på natta og gi meg det jeg trenger. Og i denne konteksten så er årsaken til det avoidance og shame, altså det å unngå skam. Ivar vil ikke ødelegge sitt gode navn og rykte. Han vil ikke tape ansikt. Professor Kenneth E. Bailey, som er kjent for sin dyptgående forståelse av Midtøstens kultur og historie, han understreker at lignelsen i Lukas 11, det er en refleksjon av hvordan samfunnet opererte med strenge normer for gjestfrihet. Mannen som blir vekket handler ikke nødvendigvis fordi han er påtrengt av en frimodig type, men fordi han forstår at det å nekte hjelp ville bringe skam over ham og hans hus. Når mannen inni huset blir vekket, så står han overfor en situasjon hvor han kan bli oppfattet som uærlig eller skamløs hvis han nekter å hjelpe sin venn som har fått en uventet gjest. Det ville vært utenkelig i den kulturen å nekte en sånn forespørsel. Og Aneidion handler derfor om å unngå den skammen som vil ha følge av å ikke oppfylle samfunnets forventninger om gjestfrihet. Mannen på innsida av huset vil ha ikke under noen omstendighet handle på en sånn måte som vil ha tillatt naboen å si neste dag. Har du hørt? Har du hørt? Det er som å høre noen av det. Har du hørt hva som skjedde når Kristian gikk over til Ivar i natt? Har du hørt? Han Kristian fikk besøk av pastor Erlend. Han ønsket å være gjest, for han kjente seg forpliktet til det. Hadde ikke noe av matboden Heidi var på turné. Han gikk over til Ivar. Har du hørt at Ivar... Ivar ville aldri utsette seg for det her. Han ville aldri sette seg i den posisjon hvor hans gode navn og rykte ble ødelagt eller skadet. Jeg tåler jo det at mitt gode navn har ikke noe rykte. Svitt du akkurat det. Det var innledningen. Hvor skal vi hen nå? Nå kommer vi til poenget, folkens. Ok. Lignelsen handler ikke om utholdenhet, pågåenhet eller frimodighet. Lignelsen handler ikke om han som ber om hjelp, altså meg, men om han som blir bedt om hjelp, altså de var. Det betyr at denne lignelsen handler ikke om oss. Lignelsen handler om Faderen. Okay. Jesus sier at Gud, Faderen, han er lik mannen på innsida av huset.
Når du ber, så si. Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig. Det er jo helt misforstått, vet du. Du skjønner, Faderen, han har denne kvaliteten av å unngå skam. Faderen vil aldri tillate noe som helst å ødelegge hans hellige navn og rykte. Eller for å uttrykke det sånn som Gamle Testamentet sier det på en positiv måte. Faderen vil alltid handle på en måte som ærer hans navn. Faderen vil aldri gjøre ting som bringer skam over sitt hellige navn. Så hva er hans navn? Han har mange navn. El Shaddai er et av dem, Gud den allmektige. El Rofe, Gud helbrederen, og så videre og så videre. Mange ulike navn, men liksom the name above all names, navn over alle navn i det gamle testamentet, det er navnet Jahve, eller Jahve, som ifølge 2. Mosebok kapittel 3 betyr «Jeg er den jeg er». Høres litt svevende ut, ikke sant? «Jeg er den jeg er» kan også bety «Jeg var den jeg var», «Jeg vil være den jeg vil være». Men ikke på en sånn filosofisk svevende måte. For jeg har hørt en del prekener, og jeg har sett en del filmer hvor predikanten skiftes tonefall når han skal si det her. Hvor Gud sa si «Jeg er den jeg er». Så ikke spør hvem jeg er. Ikke sant? Da blir det litt inntektsigende og svevende. Med et hebraisk tankesett, så betyr det «Jeg er den jeg er, med deg og for deg». Alt det jeg er, det er jeg med deg og for deg. Det er det Jahve betyr. Som er det samme som om Gud sier, «Jeg gir meg selv til deg. Jeg gir meg selv til deg». Det er jo det pakten med Gud betyr for en hebreer. Der sier Gud, «Jeg vil være deres Gud. Jeg vil være din Gud. Dere skal være mitt folk. Du er mitt barn. Det som gjør at jeg er Gud, det plasserer jeg med deg. Og for deg. Jeg gir meg selv til deg. Det er mitt navn. Fader vår, du som er i himmelen, la ditt navn holdes hellig. Jesus sier at Faderen vil alltid ære sitt navn. Han vil aldri bringe skam over sitt navn. Han har forkynt sitt navn over hele jorda. Og han har gjort det kjent for alle mennesker. I Jesus har han vist oss hvem han er, og hvordan han er. Jeg gir meg selv til dere. Og Gud Fader vil aldri høre fra en nabo at et av hans barn kom til han midt på natta og ba om noe fra han. Og så ble han sendt tomhendt hjem. Hele Gamle Testamentet er på en måte bygd opp rundt det her konseptet. Favoritteksemplet mitt er fra 2. Mosebok, kapittel 32. Storyen er at Israelsfolket har kommet ut av Egypt, gått gjennom Rødehavet. Og så er de ulydige. Og Gud, det står, han blir så fryktelig lei dem. Så han sier rett ut til Moses, «Jeg har lyst til å fortære dem!» Og Moses begynner, «Nå er det tid å be Gud!» Så Moses ber til Gud, og han argumenterer med Gud, og så sier han, «Hvis du utrydder folket, hva vil egypterne si da?» «Hva vil egypterne si da, Gud?» «Du har jo sagt at dette er ditt folk!» «Du har sagt at du er med dem og for dem!» Dersom du utrydder dem, hva vil egypterne si da? Så Gud ombestemmer seg, og så holder han ut med folk i 40 år, og så driver han og sender manna fra himmelen hver eneste morgen. Ok, se hva som står i 1. Samuel, kapittel 12, og vers 22. Så ta noen eksempler, for her
finnes mange plasser i Bibelen. Der står det. For sitt store navns skyld skal ikke Herren svikte sitt folk. For sitt store navns skyld. Hør her. Guds forpliktelse til sitt navn. For sitt store. Guds forpliktelse til sitt navn blir til en forpliktelse til oss. Når han bringer oss inn i et forhold til seg selv. Når han plasserer sitt navn på oss. 1. Samuel 12, 22 stod der. Ok. For sitt store navns skyld skal ikke Herren svikte sitt folk. Han sier ikke, for vår skyld, nei, for sitt store navns skyld. John Piper, han sier det på følgende måte. Det var Guds gode vilje å knytte deg til seg selv på en slik måte at hans navn står på spill i din skjebne. Det som skjer med deg reflekterer over på hans navn i betydningen av at det påvirker hans navn og rykte. Guds gode vilje var å eie deg på en slik måte at det som skjer med deg påvirker hans navn. Du skjønner, det her gir sikkerhet. David forsto det her. Og han uttrykker det i flere salmer. I salme 25 og vers 11 så står det. Og her kommer det igjen. For ditt navns skyld, Herre, tilgi også min misgjerning. For den er stor. Det er merkelig. For ditt navns skyld. Jeg vil ha bedt for min skyld. Gud, tilgi meg for min skyld. Jeg trenger det. Men David sa ikke det. Han sa, for ditt navns skyld, tilgi min synd. For hans navn er, jeg er den jeg er med deg og for deg. Og jeg gir meg selv til deg. Og David appellerer da til denne sannheten. Det samme finner vi i salme 23 og vers 3. Kjent salme, der står det. Han leder meg på rettferdighetens stier for sitt navns skyld. Ikke for min skyld. For sitt navns skyld. Jeg har selvfølgelig fordel av det. Yes, amen. Men prinsipielt så er det for hans navns skyld. Fordi han sa at han ville gjøre det. Og han vil aldri bringe skam over sitt navn ved å ikke gjøre det han har sagt. Den sannheten gir enorm sikkerhet i bønn. Du skjønner, Gud har denne kvaliteten av å unngå skam som jeg og du kan stole på. Gud vil alltid holde sitt navn hellig. Det er med å forklare resten av bibelteksten vår. Se på vers 9. Kjente vers. Be så skal du få, let så skal du finne, bank på, så skal det lukkes opp for deg. For det er den som ber han for. Den som leter han finner, og den som banker på, han skal det lukkes opp for. Her brukes ordene. Be, søk, bank på. Og igjen, det der er ikke en oppfordring til utholdenhet. Og nå må du ikke misforstå meg. Jeg merker at det skurrer litt. Jeg ønsker ikke å snakke ned utholdenhet. Nei. Det finner du i Lukas 18. Men her i Lukas 11, så er be, søk og bank på ikke et kall til utholdenhet. Jeg har hørt så mange prek da, som sier at bare fortsett å be. Bare fortsett å søke. Bare fortsett å banke på. Som om du på en måte prøver å slite ut Gud da. Og den som maser mest, er den som kanskje får. Men det er ikke Jesus prøver å si til oss. Jesus sier, bank, søk. Nei, be, søk og bank på. Ut fra sikkerhet. Be, søk og bank på. For hver gang du ber, søker og banker på, så er det noe som skjer.
Be, søk og bank på står i presens. Og da er det mange da, som vektlegger at jo, det står i presens, og da må det oversettes. Fortsett å be. Fortsett å søke. Fortsett å bank på. Hvorfor det? Jo, for du må være utholdende. Og kanskje, jeg overdriver litt nå, kanskje, dersom du banker lenge nok, kanskje hvis du banker hardt nok, så vil noen kanskje åpne den døra, og kanskje får du et eller annet. Det er rart at man gikk i samme preken da, tenker jeg. Også understreket at ordene å få, og det å finne, og det at døra åpnes opp, også står i presens. Så den som ber å fortsette med det, er han som får å fortsette med det. Hallo? Tanken her er jo at hver gang du ber, søker og banker på, så skjer det noe. Så derfor fortsetter du jo selvfølgelig med det. Dette gir sikkerhet i bønn. Det skjer noe hver gang du går til Faderen. Det er det Jesus prøver å si. Hva er det som skjer? Godt spørsmål. Moder Teresa, hun er kanskje den som svarer som best på deg. Hva er det som skjer? Hun svarer på følgende måte. Vi vil utvide vår kapasitet til å motta. Motta hva? Gud selv. Eller? Derfor vers 13, hvor Jesus refererer til den hellige ånd. Vil ikke Faderen gi den hellige ånd til den som ber om det? Jo, selvfølgelig vil det. Den hellige ånd er jo selve virkeligheten av vår relasjon med Faderen. Både Faderen og Sønnen har sagt at de med glede vil gi den hellige ånd til den som ber om det. Og Faderen vil aldri tillate, han vil aldri tillate å se at noen ber om mer av han. Og så blir han sendt tommen bort. Kan du forestille deg at jeg går til Gud og ber om mer av han? Gud, jeg vil ha mer av deg. Så får jeg høre fra himmelen. Gå bort. Jeg har lagt meg. Kan du forestille deg det? Nei, du kan jo ikke forestille deg det. Aldri i verden. Fordi han har kvaliteten som vi kaller avoidance og shame. Det å unngå skam. Han vil gi meg så mye av seg selv som jeg trenger. Og ikke gode nyheter, folkens. Med den forståelsen så blir bønn et uttrykk for tillit til Guds karakter, til Guds pålitelighet. I stedet for at bønn blir et middel, et slags brekkstang da, for å manipulere Gud til å handle. Vi trenger ikke å se på bønn som en måte å tvinge Gud til handling. Men vi trenger å se på bønn som en praksis hvor vi uttrykker vår avhengighet av, og vår tro på at Gud allerede er villig til å svare. Det gir jo en mye mer sånn hvilende og tillitsfull tilnærming til bønn. Der vi kan stole på at Gud vil handle i tråd med hvem han er, i tråd med sin karakter. Vi skal slutte nå. Så jeg tenker, liksom, hva trenger du av Gud i dag? Hva trenger jeg av Gud i dag? Lovsangerne kan bare... Vi trenger jo så mye. Vi gjør jo det. Visdom. Vi trenger kraft. Vi trenger å... Kanskje du sitter her og jeg trenger å oppleve hans kjærlighet. Kanskje du aldri virkelig har opplevd Gud. Be noen om det. For hver gang du ber, så skjer det noe.
Kna den setningen inni deg selv. Hver gang du ber, så skjer det noe. Fordi Gud har bestemt at hans navn skal holdes hellig. Han skal ikke ødelegge sitt gode navn og rykte. Han kommer aldri til å tillate det. Er det flott da? Amen. Skal vi be. Herre, vi takker deg for at en god Gud, som aldri slår handa di av noen, og som aldri, i hvert fall aldri slår handa av dine barn, som gjennom livet så har vi ulike behov, og så kommer vi til deg med det her. Da er ikke døra stengt. Da ligger ikke du og søv. Da er ikke du langt unna vanskelig å få tak i. Nei, du er nær, du er her, og du er mer enn klar til å møte et hvert behov i våre liv. Og vårt dypeste, mest grunnleggende behov er det at vi trenger mer. Mer av deg, mer av den hellige ånd, mer av ditt nærvær i våre liv. Mer av deg i våre hjerter, i våre sinn og våre tanker, sånn at vårt liv blir en refleksjon av hvem du er. En god Gud. En Gud som elsker mennesker. En Gud som har strukket seg så langt at du ga din egen sønn på det korset hvor han ga sitt liv, beseiret død og grav, sto opp fra de døde, lever i dag og har all makt i himmel og på jord. Det er den Guden vi vender oss til, Herre. Vi kommer ikke med lua i handa. Vi kommer med rak rygg og med blikket festet på vår gode far i himmelen som elsker å gi oss det vi ber om. Vi takker og vi priser deg for det i Jesu Kristi navn. Amen. Hei og takk for at du har sett på en tale fra Betel Trondheim. Nå kanskje du sitter igjen med spørsmål og et behov for å snakke med noen. Da er du hjertelig velkommen til å ta kontakt med oss. Du er også hjertelig velkommen til å komme og ta del av gudstjenesten vår, eller det som skjer i ungdomsarbeidet i kirka vår. Jeg tenkte at jeg hadde lyst til å avslutte med å lyse Herrens velsignelse. Så vær så god, ta imot. Herren velsigne det og bevare det. Herren la sitt ansikt lyse over det og være det nådig. Herren løfte sitt åsyn på det og gi det fred.